går ikke an, det er for små. Du må ha trøkk på det. Nei, du må bare nok guffe inn i. Dammen, hvis poteten ligger i røret. Det var mye å nulle den på seg. Skrutt. Det er rød fis, det er rød potet vi skjuter med. Ja, nå er det testet med litt oppgradering. Skal vi se. Hva kan du si om konstruksjonen, Roy? Det har fungert faen. Det var bra smell og... Det var eple fole. Jeg vet ikke. Ja, det blåste sånn ut bakken. Ja, det må skrues. Faen, jeg kjente jo i pungen at det restet. Ja, jeg gjorde det. Både et eple og en potet. Hvor gikk med ørene dine? Ja. Den kan vi bruke om igjen, tenker jeg.